Vi befinner oss nå i Trondheim sentrum, og i denne bygningen bak oss her var det i mandag kveld det som nå betegnes som et dobbeltdrap. Det var like før klokka 6 mandag kveld at politiet fikk en melding fra et vittne som sa det hadde vært vittne til en voldsepisode her inne. Vedkommende var selv hardt skadd. Politiet kom til stedet kort tid etter klokka 6, mens den antatte gjerningsmannen, som nå altså er siktet for dobbeltdrap, ble pågrepet i en dramatisk aksjon på sentralstasjonen i Trondheim, omkring 10 minutters gange herfra. Siktet ble skutt i beinet under pågripelsen, og politiet kom senere ut med meldingen om at to personer ble drept på åstedet bak oss her. Kommunen opplyste i Dagbladet at minst en av de drepte er en enslig mindreårig asylsøker. De sier, antar også at de tre andre involverte er enslig mindreårige asylsøkere. Så vidt vi vet, så er blokka bak oss her blitt brukt som et bofellesskap for enslige mindreårige, men det er enda ikke kjent om alle de som er involvert har bodd her fast. Denne personen som selv ringte politiet ble betegnet som kritisk skadd mandag kveld. Vi har ikke noe oppdatert informasjon om tilstanden der. Vi vet også at politiet nå vil prøve å avhøre denne sikta personen. De holdt også en pressekonferanse mandag kveld der de opplyste om at to personer var drept, og det har vært krimteknikere på stedet her gjennom sent kvelden. Og vi ser bak oss her nå tidlig tirsdag morgen, så er det en hundepatrulje på stedet. Og stedet har vært sperret siden drapet, men det ser ut som det nå er delvis åpnet igjen. Kommer til å komme oppdatert informasjon om den saken, så følg med på dagbladet.no.